Jeg ber om unnskyldning. Det var selvfølgelig ikke meningen å fornærme dem på noen måte, Dona Lucia. Hørte jeg ordet unnskyldning? Ja, jeg sa det en gang. Ja, men da skal vi se storsinn. Oh. Da slo vi en strek over det hele. Pytt, pytt, det var da ingenting. Og kanskje de blir her og tar en liten dram med oss, Spetevik? Ja, men kan jeg det da? Jeg hadde ikke lært det. Nei, ja. Vi er bare å svelge unna det, altså. Ja, ja. Og så ta denne blomsten som et tegn på min vilje. Nei, men det er jo min! Nå er det ikke min som er det. Nei, nå tar vi et glass av pann i hagen, alle sammen. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Jeg har gåsehud, nei, ikke spør. Har aldri kysset noen. Tro om jeg tør. Si meg hva jeg gjør. Hva vil hun høre? Hva er galt og rett? Jeg trodde allting skulle gå så lett. Hun ser at jeg er redd. Hva har han sett? Si meg hva jeg gjør. Fy og flatt. Kjæring er stor og svær, men pokker hun er millionær. Jeg forlater, som om hun er mindre enn hun er. At jeg kunne gjøre slik fadese, sto her med min egen lange nese. Når jeg bannet, skrek og svor, og ba hun dra litt pepperen gror. Jeg var den største påsken på vår jord. Jeg kom hit for å spille kalmen. Jeg hadde satt en blomst i barmen. Så ble jeg jaget inn i varmen. Og nå er tvillingen blitt feil. Du-du-du-du. Kitty, Kitty, for pokker, hvor er hun da? Vi avtalte jo å møtes her om en halvtime, og nå har det vittlig gått en halvtime. Kitty, skal vi se. Kitty, min elsk... Nei, åja, der er den. Millie, Millie. Kitty! Mimi. Nei, men kom deg vekk da, Charlie har avtalt stevnemøte med Kitty her. Ja, men det har jeg også. Med Kitty? Nei, med Mimi. Ja, da har vi avtalt det som møtes her alle fire da, så festlig. Ja, hva gjør vi nå da? Ja, vi kaster kron og mynt. Ja. Kron, så går du. Mynt, så blir jeg. Åh, hallo, Kitty! Er det her du? Dere er? Ja, her er jeg, faktisk. Og venter. Ja, så gå der, for pokker, skjønner du ingenting, eller? Jo da, men hva med meg og Mimi da, for pokker, vi skulle... Åh, vinter, er det her de er? Ja, her er jeg. Jeg kom, og så ventet jeg, og nå er jeg bare her. Charlie, har du vist frøken Spettevik rundt omkring i hagen? Ja, Preben, jeg har det. To eller tre ganger. Praktfull hage, ikke sant, frøken Spettevik? Åh, jo, jeg tror det. Tror? Ja, men da kan du mulig ha sett hele Charlie. Du må vise henne rosebedene og kjøkkenhagen, og så videre, og så videre. Og så møtes vi alle her om en times tid, ikke sant? På endelig, frøken Berle. Jeg mener, Kitty. Endelig er vi alene. Var det ikke litt egoistisk av deg å sende vekk her vinter på den måten? Ja, vi kastet kron og mynt, og jeg vant, tror jeg, ja. De har det sikkert mye bedre uten oss. Jeg hadde blitt gal hvis jeg ikke hadde fått snakket ut med deg alene. Ja, du må jo ha trodd at jeg var helt uinteressert. Du har ikke hørt et ord fra meg siden studentballet. Nei, men kjære deg da, det er jo bare 14 dager siden. Og en kan jo ikke vente at en
ung student skal bruke all sin tid på, lille meg. Men dette møtet var jo veldig hyggelig, og nå... Og nå? Nå tror jeg at jeg må gå. Gå? Hvorfor det? Hvorfor ikke? Ja, men Kitty har jo ikke sagt at... At... Kitty! Min elskling! Kitty, min elskling. Nei, bare bli kyssende. Bare hyggelig. Kyss i meg. Det er så naturlig så. Men jeg skulle bare ha et par til ord med Preben, jeg. Ja, men jeg skulle akkurat til å gå, jeg, herr du. Ja. For å se på rosebeden og kjøkkenhagen også. Jaha, pappa, jeg håper at dette her var viktig. Ja, da, Preben, dette er viktig. Det er meget viktig. Særdeles viktig er det. Ja vel. Preben, min sønn, som dikteren så flengende og overbevisende og klarsynt, sier det. Liten ekorn satt på en gren så glatt, pustet snuten sin med et pusteskinn. Nei, det var ikke det. Nei, Preben, min sønn, jeg har bestemt meg for å følge din oppfordring. Jeg vil gifte meg med en formue. Nei, med en dame med formue, mener jeg. Pappa, hva er det du snakker om? Jeg skjønner ikke hva du mener. Har du ikke gjettet det? Nei, det har jeg virkelig ikke. Og du kommer til å bli så begeistret når du får høre det. Det var da svært, da. Å ja, det er svært! Det er svært! Det er Donna Lucia! Delvator! Nei, så faen! Nei, så faen! Det går ikke, det... Går det ikke? Hva mener du det? Det er umulig, pappa! Er det umulig? Ja. Jeg har lagt ned 480 vilsvin i min tid. Og det var jo du som foreslo dette her. Ja, men det var lenge før hun... Før hun hva? Kom. Kom? Ja, hit. Kom hit. Ja, altså, ja. Jeg vet at hun har masse penger, ja. Men hun har også noe annet som jeg ikke tror du vil bli særlig begeistret for. Hun ser for jævlig ut! Men jeg gjør det for din skyld. Ja, men pappa, det går ikke. Hun er ikke pen nok for deg. Pen og pen? Ja. Hun er ikke så ille. Du snakker som om hun skal ha en svær utvekst eller noe slikt. Ja, hun har det. Det har jeg hørt, da. Jeg vet ikke det. Ikke et ord mer. Ikke et ord mer. Saken er avgjort. Ønsk meg lykke til. Nå rykker jeg frem. Ja. Bare ta deg god tid, pappa. Ta deg god tid og tenk deg godt om. Tenk meg om? Ja. Tenk meg om? Hva er det slags motto for en gammel storviltjeger? Tenk meg om? Ja. Nei, Preben. Nå går jeg inn og tar meg en knivskarp whisky. Og så skal du få se hvor det er en brunstig hanntiger. Den ligger ned sitt bytte. Preben! Preben! Nå må du snakke med onkel Babben! Han er helt håpløs når han tatt fra meg Mimmi, og så skal de to gå tur i hagen og snakke damesnakk! Ja, det med rot, Charlie. Det er bare barnematen mot hva som foregår her. Er det noen som er syke? Neida. Det er bare pappa som øver seg på å legge ned sitt bytte. Skal han på jakt igjen? Riktig. Han skal ut og jakte på onkel Babben. Han skal fri! Jeg visste at dette kom til å gå galt! Ja, men tenk når du finner ut av det! Vi får husarrest i ukesvis! Og jeg fatter ikke at du kunne finne på noe så idiotisk! Jeg! Var det min skyld at den drittanten din ikke kom, og jeg kunne kaldkvelde det beistet? Hva gjør vi nå, da? Vi må advare onkel Babben. Vi går hver på vei og leter til vi finner ham. Kan vi ikke avlyse hele greia? Hold tåta på deg! Nå gjelder det å holde dette gående, så ødelegger hele opplegget. Spring nå! Jeg er klar for den store jaktsesongen! Slipp vildsvinet inn! Det er vår! For sport! Didrik, da! Hva er ny den der? Ja, men hvor er hun den da? Skulle hun møtes her? Ja, ja. Kvinnfolk er jo så upålitelige. Man kan jo ikke stole på de. Skal vi se. Jeg går og tar meg en liten grønn en så lenge. En grønn en, skal vi se. Det tror jeg nok er på tid. Men... Pussy, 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 pussy.
Pussy, pussy, pussy! Pussa, pussa, pussa! Å, pussa, pussa! Å, pussa, pussa! Pussa, pussa! Å, pussa, pussa, pussa! Å, pussa, pussa! Pussy! At de skulle komme akkurat nå? Ja. Ser de etter noen her? Nei, jeg bare var en liten tur rundt due. Ja. Har de sett Donna Lucia noe sted? Hun er sikkert nede i kjøkkenhavn. Ja. Og soler seg sammen med de andre damene. Ja, ja, ja. Tusen takk skal de ha. Alt i orden. Ja. Ja. Nei, det ser ikke ut at hun kommer. Jeg går inn og tar meg en knivskarp pinne til. Takk. Pappa? Ja? Du har ikke sett Donna Lucia, vel? Nei, det er jeg ikke har. Det var det enda godt. Vi hadde en avtale vi skulle møtes her. Jeg tror, Preben, at hun er, for å være intim, ja. At hun er moden! Nei. Svært moden, Preben! Så stikk nå. Stikk, ja. Stikk av året. Stikk. Du, pappa, når jeg tenker meg veldig godt om, så tror jeg faktisk at jeg så henne for et øyeblikk siden. Hvor da? Nede i kjøkkenhagen. Nei, men kjøkkenhagen? Ja. Nei, men det er kjent. Kjent jo her spetteblad. Hva? Spyttebakkene. Eller hva? Herre Sputnik, kni der! Spytteball, sprille, Sputnik! Gå til høyre der! Sputnik! Ja, men hvor er du da, onkel Babben? Fant du ham? Nei, og jeg har lett overalt! Jeg jo. Og det verste er at han er sammen med Mimmi. Og gudene vet hva han kan finne på! Åh, jeg kunne kastrere den gamle apekatten. Der kommer han. Arm i arm med Mimmi! Åh, jeg tror jeg er død! Nei, så hyggelig å se dere da. Hvor har dere vært den hele tiden da? Her og der og ingen sted. Nei da, vi har vært i kjøkkenhaven og studert agurksenger. Nå kommer du her, jeg har noe meget alvorlig å snakke med deg. Og du så stimulerende. Ja. Charlie, har du vist frøken Spettevik lysthuset? Det må de se deg helt henrivende. Det har vi glemt. Jeg skal vise han leiken. Se på deg. Litt leik som jeg har da. Har du vondt i magen, så går det bedre i hagen. Det er denne veien, frøken Spettevik. Du har hoppet rundt og paradis har vi hoppet. Hva i huleste er det du holder på med? Ja, litt av hvert. Kan jeg si? Altså, din oppgave var å ta deg av far og herr Spettevik. Og jeg står på som bare faen, jeg, altså. Ja. Men altså, alt det du gjør er å ta Kitty og Mimmi vekk fra oss, så gudene vet hva dere har holdt på med hele tiden. Ja, det kan du si, du. Ja. Hold kjeft nå. Hva var det jeg hørte? Ja, unnskyld, men... Du snakker ikke sånn til onkel Babben, altså. Nei, jeg mente ikke sånn, men du skjønner... Nei, da går jeg. Nei, ikke gå nå. Det er forferdelig vanskelig for meg å si dette her, men... Er det det? Ja, og det er veldig viktig. Ja, men altså, der kan du ta det en annen gang. Nei, jeg kan ikke det. Onkel Babben, vær så snill. Ja. Hør nå. Kom med det, du, hvis du vil ut med det. Pappa har tenkt å fri til deg. Ja, jeg skjønner han godt, jeg, altså. Men jeg tar han ikke. Da tar jeg heller musegift. Nei, selvfølgelig skal du ikke det. Du skal være fast og bestemt og avslå. Å ja, det er ikke så lett å være fast og bestemt og avslå. Du forstår det at altså, et frieri, det setter i gang så sterke følelser i en dame. Ja, men da skal du bare huske på at du er en stolt og ærverdig dame. Ja, prøv selv å være stolt og ærverdig med to halve meloner, klaskene rett. Ja. Ja, få de melonene på plass i nå, for nå kommer pappa. Ikke ta på deg! Unnskyld, da. Og så nå er det, så sier du nei. Si nei, fast og bestemt. Ja, takk for det. Ja. Da kommer jeg, Donna Lucia. Nei. Jeg kommer. Ikke ta meg. Nei. Din lille kåting. Nei. Og nå skal du se. Nå skal du se på en, du. Ja. Se på den. Har du sett? Den så jeg på en film. Åh, nei. Har du sett på meg? Nei, jeg så det på. Den er ikke mer avgått. Donna Lucia. Jeg... Nydyrt. En.
Ja, det er naturen. En grønn pupp. En grønn pupp, ja. Ja. Det er det at den er ikke riktig moden ennå. Men er det en telefon til deg? Du ringte deg der. Nå. Og du skulle sett, altså. Ja, men du er jo alltid ordentlig. Ja, nå slo naturen til deg. Skvart deg på plass. Det er hormoner, det vet du. Det må være hormoner. Det er hormoner, ja. Ja, da. Hormoner, ja. Hormoner, ja, takk. Ja, ja. De vet da noe om hormoner, de også. Å, ja, da! Tonarusia, jeg trodde ikke de skulle komme. Vil de ikke sitte ned, er det snill? Vi sitter jo her, da. Ja, vi satt, ja. Jeg satt, jeg. Ja, de satt, ja. Jeg kjenner meg ofte litt satt. Ja. Da skal jeg bare få lov til å forberede en liten ting som jeg har tenkt ut. En liten kjærlighetsaffære. Skal vi se. Du skal ikke kle av dem eller noe slikt, da. Nei. Jeg så de tok etter beltet. Tok etter beltet? Nei, det er bare for å... Hvor de nå var ute og plukket. Det skal vi ikke ha noe av. Nei, plukka. Nei, der var det en. Ja. Hold det vekk fra beltet. For øvrig en sveisen dress de har på den. Ja. Den er jeg veldig glad i. Hvem er det som har sveiset den? Den har jeg faktisk fått laget hos Herman Meren. En gang Meren, aldri mer. Ja, oi, sånn. Ja. Det kommer. Ja, Donna Lucia, skal vi se. Nå skal jeg starte. Er det en idrettsøvelse? Nei. Da kan jeg gå så klar for at de går så pile vi av sted. Et øyeblikk, skal vi se. Har de idrettsbukser under? Under? Korte, nette idrettsbukser med strikk i livet? Nei, med strikk, nei. Jeg tenkte det var derfor de skulle ta det, men da må de ta det hvis de har idrettsbukser. Jeg skal ikke ta meg det helt enkelt. Er det lengdesprang, eller? Nei, det er bare vanlig gange rundt her. Stavhopp? Stavhopp? Nei, stavhopp. Det er ikke stavhopp. Ja, mange som driver med det, du. Ja, jeg hørte det. Stavhopp? Nei, nå skal vi... Kjæringer med staven, vet du? Ja, men det var ikke idrett, det. Nei, det er jo helt annet. Skal jeg si klar, ferdig, gå. Det behøver de ikke å gjøre. Og så hopper de til. Jeg hopper ikke, jeg går. Er det løpt? Nei, det er bare en gang, skal vi se. Donna Lucia Dalvadores. Ja? Jeg må virkelig unnskylde om jeg blir litt poetisk. Men å møte dem her i dag, slik jeg får... Har de problemer med innleggsvoldene? Neida! Ja, det er ikke plattfot. Jeg har aldri hatt innleggsvold i mitt liv. Ja, for det er ikke lett å hoppe stavhopp med innleggsvold. Nei, men jeg skal ikke hoppe stavhopp. Det har vært gjort, altså. Jeg skal ta det. Hvis det ikke er riktig gang, så kan jeg ta det. Jeg kan godt ta det derfor, så kan jeg si klar ferdig og... Nei, men hva er det du gjør nå, da? Ja, det er litt. Er det en folkedans? Folkedans? Ja, skal jeg synge for det sånn... Nei. Jeg skal si sand, det er det slutt. Sand, det er det slutt. Den er hei, sand! Sand! Det var den turen. Donna Lucia! Åja! Det er det som er problemet. Nei, det er ikke det! Ja, det er mange som går over til breisbordet når de blir litt eldre. Nei! Donna Lucia! Det er sånn når en ensom vandrer finner et ensomt jordbær på en ellers så uttørket sti. Du skal ikke kalle meg uttørket. Nei, men det er ikke det jeg gjør. Jeg er full av vårens saft. Ja, jeg vet det. Ja. Dette er jo et symbolsk bær, da. Ja. Det er, de er bære liksom her i historien. Skyld det før de spiser dem. Men det er jo bære. Det vokser jo ikke bær på scenen! Nei, hva sier jeg? Nei, det har noe. Det er ikke så viktig. Ikke for det når jeg tenker meg om, altså, så er det jo to typer jordbær. Det er tidlige jordbær, og så er det senebær. Men
Og hvor var jeg? Pokker var jeg nå da, skal vi se. Du var midt i jordbæråkene. Jeg var det, ja. Ja. Og vet de hva jeg sier? De burde skylde det, altså. Det er bærfis, og det er så farlig. Det er imaginær. Ja, imaginær, så er bærfisen imaginær, og det tenkte jeg på. Det var de bare går videre. Ja, vet de hva jeg sier? En som vandrer, lengter og higer etter. Når han setter seg ned, sliten og svett. Mm. Det må være en titralakk. Eller en dusj. Ja, det også. En dusj. Men det var ikke det jeg tenkte på. Det er frukt. Det er frukt, ja! Ja, ikke meloner, vel? Nei, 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 ikke nei, meloner. Nei. Jordbær! Jordbær. Dona Lucia, jordbær! Ja. Ja, da. Og vet de, Dona Lucia? Nei, det vet jeg ikke. Åh, det blir så varmt. Det er følelsene, det vet jeg. Ja, jeg kjenner det. Oi, ja, ja, ja. Oi, oi, ja. Og vet du, vet du hvilket bær, jordbær, som er det søteste av alle? Ja, mamma sa at det var senga sengana. Ja. Men nå er det mange som også holder på trønderbæret. Ja. Ja, det er typisk senebær. Ja. Nei, det søteste bæret, eller jordbær av alt, ja, det er dem, Donner og Skia. Nei. Ja. Den, ja! Jeg er jo et trønderbær! Nei, du! Ja, jeg... De er bæren! Ja! Og jeg vil være vandreren som tar det i munnen! Nei, nå går de langt. Det vil ikke gjort. Ja, men det er jo bare et bæren. Ja. Følelsene mine! Jeg klarer ikke å holde de inne lenger. Nei. Jeg klarer ikke å holde på dem. Åh, oh, jeg har ikke til å syre til ost. Nå er det, det er toalett der borte. Ja, men det er ikke det. Det er en tosetter. Så. Ja, jeg har bygget det selv. Og jeg kan være med dem og sitte ved siden. Nå må det ut. Ja, men da skal jeg sende naboer. Vi kan lukke vinduene et øyeblikk, for nå skal... Hva sa de? Følelsene. Følelsene. Kjære noen og skjer, David Aarhus. Yes, baby. Vil de bli? Flyvertinne. Ja. Er ikke det litt... Nei, SAS tar inn alt nå. Nei. Nei, det må gjerne bli det. Ja, det må gjerne utarbeidende. Ja. Ja. Ja, vil de bli fru Drill? Fru? Drill? Fru Drillo? Nei. Den hørte jeg altså. Vil de bli fru Drillo, da sier jeg ja, ja, ja. Hvorfor det? Han skal være så flink med ballene. Vil de bli min hustru? Okay. Hey, Donna. Hello. Min egen vesle fruktkompott. Kom, skal de bygge oss et jordbærslott. Vi skal ha vår egen vesle jordbærseng. Der skal vi avle jordbærkart og bær i fleng. Og donna, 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 ja, vi to skal avle jordbærkart og bær i fleng. Hei, Donna! En sulten jeg dro av sted. Han ville legge alle villyr ned. Men han fant et jordbær som var vild og rødt. Da ville rødt en noe dyr han hadde møtt. Hei, Donna, Donna, Donna. De er vildere enn noe vildsvin jeg har møtt. Åh, deilig, Donna, jeg er helt på vann. Tenk at et modens jordbær kunne lokke sånn. La andre frukter stå til. For jeg tenk at jeg aner, la meg synge deg, min seng.
Nei, nei, du. Nei, du. Nei. Jeg er ikke en vanlig fruktesær. Jeg er ikke som alle andre bær. Om du prøver å putte meg i munnen, er jeg redd at du blir kvalm og ikke sønn. Jeg vil ikke bli god med sukker på. Du kan aldri få tredd meg på et strå. Om du så meg for uten hams og korg, tror jeg bryllupsnatta fort ble ventet så. Nei, nei, fy nei, ikke klå. Jeg er rund og søt og moden, men du får meg ei. Nei, nei, fy nei, du får gå og plukke jordbær på ei av meg. Oi! Nei, Lydana! Jeg er helt på mann! Tenk at dette modent jordbær kunne lukke sånn! Det hadde flukte stå! Fordi jeg er nok i fling! Sikk at jeg gana! La meg synge deg! De ser deg, fy nei! Jeg er rund og søt og moden, men jeg lukter deg. Nei, nei, fy nei, du får gå og plukke jordbær på vei av meg. Nei, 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 ja, ja, ja. Don Lucia. Yes, baby. Er du sikker på at det ikke er noe? Sikker og sikker? Ja, de... ja, nei. Er du sikker på at det ikke er noe håp for meg? Ja, jeg tror det altså. Jeg tror jeg må si det på den måten at... Er ut av dansen? Ja, dere kan danse så mye du vil for meg, men jeg mener... Altså, saken er denne at jeg er en kvinne med en veldig spesiell fortid. Ja, men så spennende, bare fortell meg. Jeg... Ja, det er ikke bare spennende, det er et side der som jeg nødig vil ha frem, altså. Ja, det er meget spesiell Fortell meg! Ja, jeg kan viske det. Jeg gjør det. Men tankene mine får du aldri. Nå, fy da, nei, osse, nei. Det var det gynekologen sa da, altså. Ja, ja, ja. Hvem vet, sier jeg. Ja, nei, takk for det. Under har sett før. Takk for denne stunden, Donna. Ja, takk for denne stunden din. Adjø. Adjø, adjø, du. Og gusselov. Det ser ikke ut til å være et menneske her. Men du og du og du får en praktfull stue. Er du helt sikker på at det var her han skulle være? Ja, jeg fikk jo adressen av stasjonsmesteren, Preben Due junior Bjerkealleen 5. Preben er vist en god venn av min nevø, han har fortalt det i brevet sitt. Men det ser ikke ut til at noen venter oss. Men du telegraferte jo at du ikke kom. Ja, jeg vet det, kjære Ella, jeg vet det. Det var kanskje ikke så snilt av meg, men jeg fikk plutselig lyst til å komme som en overraskelse. Kanskje men dette ser jo ikke lovende ut. Kanskje det er ute i den store haven? Å, se, den er helt fantastisk. Vet du, jeg har alltid drømt om å vandre rundt i en slik hav. Bare drøm i vei, Ella. Jeg setter meg her og venter til noen dukker opp. Tenk å ha en slik tumleplass, med store gamle trær og hemmelige gjemmesteder som bare du vet om. Og Donna, det er så romantisk. Ja, det var da svært da. I en have ved tre, mystisk sted der alt kan skje. Sommerkveld så varm og glad.
sørlig høst med gule blad. I en have fylt av fred kan du drømme, kan du be. Bare gå dit og fortell den tider likevel. Jeg har alltid drømt ingen fremmed inn. Haven min var bare min, og der fant jeg alt jeg ville ha. I en have ved tre, mystisk sted der alt kan skje. Sommerkveld så varm og glad, kjølig høst med gule blad. I en have fylt av fred kan du drømme, kan du be. Bare gå dit og fortell den tid. Her før? Hæ? Sammen med en ung gutt. Han betydde alt for meg den gangen. Ja, det var altså før jeg reiste til Brasil, og jeg var veldig ung og genert den gangen. Og han var enda verre. Men han fikk da stotret frem et par komplimenter før han rødmet. Og så dro han på krigsskole i England etter streng ordre fra sin far. Uten en gang? Ja da, uten en gang. Og jeg fikk høre det på en klassefest kvelden før han dro. Og du har aldri elsket noen annen siden. Å, Donna, det er så romantisk. Jeg var en sentimental jentunge den gangen. Hva het han? Han het du. Didrik du. Og det var her jeg ble forelsket i han. Så det var derfor du ble så rar da du fikk den meldingen på stasjonen, for du kjente adressen. Og drømmene dine fikk meg til å tenke tilbake. Enn du selv da? Tar jeg feil om tankene dine var et helt annet sted enn akkurat her? Ved Middelhavet, kanskje? En måneskinnsnatt for ikke så lenge siden. Ja, hva var det nå han het igjen? Nei, altså, det har jeg da fortalt deg så mange ganger det, tante. Babben, var det ikke? Bjarne het han. Bjarne Egon. Herregud. Men jeg ville bare jeg skulle kalle han Babben.
Ja, det var noe forresten pappa han ble kjent med da, men så... Nei, det kan forresten være det samme. Jeg får nok aldri se ham mer allikevel. Åh, Bjørn Egon var så søt! Åh. Og så kom jeg i stedet. Stakkars Ella. Nei, kjære Donna, du har vært så alt for snill mot meg. Ja, men hva skulle en stakkars pike ta seg til i et fremmed land, og dessuten har jeg alltid ønsket meg en niese? Å, nei, men da kan jeg jo på ordentlig kalle deg tante. Hva, og kan du det, ja? Den glade vandrer kalles jeg, for godt er mitt humør. Unnskyld. Ja, ja, ja. Unnskyld, men døren var åpen. Bare hyggelig. Det er for øvrig i min dør. Ja, men da må de være... Druen! Drenger ikke druen, druen. Ja, unnskyld at jeg spør her, du. Ja. Men var de kadettfenrik en gang? Ja, det var jeg. Jeg var ganske stiv og strunk i uniform. Kom igjen, jeg får lov til å si det selv. Nå er jeg bare strunk. De husker ikke meg? Nei, det gjør jeg ikke. Nei, det er over 30 år siden det nå. Å, fy da! Han husker meg ikke. Ja, men det er jo veldig lenge siden. 30 år siden da? Da var jeg i England da. Kan de huske den dagen de reiste? Ja, det kan jeg huske. Ja, og de husker kanskje kvelden før også? Å, ja, vi hadde skoleball. Og jeg fortalte alle at jeg skulle... Skal vi danse en vals før du reiser? Didden! I ditten? Skal vi danse her ute på? Ja, jeg danser den dansen da i dagen. Men det var med Lucy Amundsen. Lussa! Ditten! Er det deg? Å, Lussa! Den gangen måtte jeg forlate deg uten å gi deg noen grunn. Ja, jeg vet det. Nei! Du vet ikke alt. Den kvelden var jeg sikker på å si min far imot. Jeg elsket jo bare deg. Ja. Jeg ville ta deg i armene mine. Ja. Nei, i armene mine. Ja. Og rømme av sted. Ja. Så langt av sted. Ja. Helt til Skedsmokorset. Men jeg sovnet. Men det er jo 30 år siden. Ja, jeg er redd for det, ja. Du er nødt til å hilse på min sønn Preben. En alldeles fantastisk gutt. Ja. Han er for øvrig student i år. Akkurat i dag så har han besøket en studiekamerat av seg. Herr Charlie Winter. Og så Charlie Winter? Ja, men det var jo han som... De er her for å underholde to unge damer, ja. Og så... Charlies gamle tante, ja. Charlies tante? Ja. Charlies gamle tante? Ja, fra Brasil. Brasil. Der kaffetrakterne kommer fra. Hun heter Donna Lucia Dalla Doris. Et helvetes hespetre. Kvinnfolkskinn. Fytte rakker. Du, dette kan bli interessant, du. Forstår jeg det slik at Donna Lucia er her i huset nå? Ja, hun var i hvert fall her for 5 minutter siden. Kjenner du henne? Nei. Jo, så vidt. Ikke sant, Ella, så vidt? Jo, så vidt. Ja. Og jeg har alltid hatt veldig lyst til å hilse på henne. Nei, men det skal vi ordne, Lucia. Ja. Det skal vi ordne. Unnskyld at jeg spør, men er du Lucy Amundsen fra Davids? Eller har du giftet på deg? Jeg heter Lerke nå. Lucy Bang Lerke, enkefrue. Ja, men... Og dette er min niese, Ella Dahl. Ella Dahl! Driv deg, druen! Gleder deg! Gleder deg! Nei, la ikke gleder deg. Ja, da går vi vel ned i kjøkkenhagen da. Og hilser på Donna Lucia! Og alle de andre dyrene i Akerbakkes vei. Og endelig, her kan vi være alene en stund. Kitty, jeg må få snakket ordentlig ut med deg.
Skal vi sette oss her på benken litt? Ja. Kjære Kitty. Ja, du har sagt det før i dag. Ja, ikke avbryt meg, vær så snill. Venter jeg nå, så får jeg aldri sagt det. Kitty, kjære Kitty. Preben, kjære Preben. Vær alvorlig da. I morgen reiser du din vei, og ingen vet når vi møtes igjen. Kanskje aldri, om ikke... Om ikke hva da, Preben? Kitty! Nei, men Preben! Jeg klarer ikke å holde meg alvorlig så lenge. Vel, som du vet, så er pappa deler av et stort familiedrama. Familiefirma. Og meningen var at jeg skulle inn i samme firma. Nå er saken bare den at av finansielle årsaker så må jeg kanskje finne meg noe annet å gjøre. Kanskje et helt vanlig arbeide. Vet du, det tror jeg at du hadde hatt veldig godt da. Å ja. Ja visst, ja. Ja, akkurat slik tenker jeg også. Ja, jeg har en god eksamen, og står jeg nok bare på, så skal jeg nok klare det på en eller annen måte, tror du ikke? En due er en due. Ja. Nei, jeg tror du kommer til å klare deg fint, Preben. Og jeg ønsker deg lykke til. Ja, det kan jo ta litt tid før jeg når helt til topps. Ja, spørsmålet er bare om du har tid til å vente. På hva da? Ja, men Kitty, forstår du ikke hva jeg prøver å fortelle deg? Jo, selvsagt, Preben. Hva er det du prøver å fortelle meg?